Han leder oss gjennom matchen her som vanlig til Ronny Johnsen og Roy Johansen. Ja da, vi er klare vi til å ta fatt på en, også for oss, forhåpentligvis spennende og intens og tett ishockeykamp mellom Trondheim og Storhamar. Og det tetter til med folk, Roy? Ja, det ser ut til å bli bra med mennesker i Leangen Isa, og Trondheim har gjort det bra så langt, så det er veldig hyggelig. Det er det. Vi skal etter hvert over på lagoppstillingene til de to lagene, og skal som vanlig starte med bortelaget, som er Storhamar. Og i første femmeren har de nummer 22 Michael Smithurst, og 43 Marco Toivonen som bekker. Så er det Johan Åstrøm, Ole Eskil Dahlstrøm og Jonny Brun i rekka. En annen femmer, bekker Mikael Kjeldén og Ole Fredrik Kirkeby. Geir Svensberge, Paul Jonsen og Tom Erik Olsen i rekka. Tredje femmeren til Storhamar, bekker Antti Rakonen og Mathias Lief. Så er det Joakim Persson, Håkan Ålund og Christian Arntzen i rekka. Og innbyttere i dag er Magnus Østerås og Cato Ørbeck som er bekker. André Paulsen og Simen Saksrud er løpere for Storhamar. Og målvakter, det er Jonas Nordgren som står i mål. Geir Østberg er annen målvakt. Ole Eskil Dahlstrøm, Trondheim i Trondheim. Det er en vanskelig oppgave for dere. Ja, her har vi slitet ganske mye. Så det er spennende. Dere må vinne i dag for å gå forbi Frisk Asker igjen på tabellen. Er det noe dere tenker på? Ja, ikke bevisst, men altså, det er klart det er greit for oss å prøve å komme på annen plass i forhold til kamper i slutspillet. Hva tror du om kampene nå i kveld? Ja, de siste kampene har vært så jevne, så det er små ting som kommer til å avgjøre, tror jeg. Hvilke små ting? Håpløyet vårt, som har vært skikkelig dårlig. Håper vi får dreis på det. Har du øvd noe ekstra på det? Nei, ja, vi har vært gjennom litt, så vi får se om vi får litt på sklien. Og et lite tips av deg, helt til slutt. På resultat? Jeg er for gammel til å tippe det. Kanskje klok av skade, Ole Eskil Dahlstrøm. Vi skal over på Trondheims lagoppstilling. Første femmer med bekker Svein Enok Nørstebø, Mikko Tamminen. I rekke Martin Potosny, Truls Lindahl og Jyrki Pitkänen. Så er det annen femmeren med bekkene Jimmy Helin og Olav Imset Lien. Så er det i rekka Mikko Kontila, Ilya Dubkov og Lasse Kanerva. Og tredje femmeren til Trondheim, bekker Eirik Iversen og Roger Olsen. I rekke Børge Andersen, Steinar Jonassen og Bjørn Olsen junior. To innbyttere, Foss Trondheim, Inge Stokvik og Ørjan Næss. Og det er Øyvind Sørli som står i mål for Trondheim. Are Østbyhaug er annen keeper. Øyvind Sørli, det kommer du til å fortsette med, helt sikkert. Ja, det tror jeg. Tom Erik Olsen, Storhamar. Lemper pucken inn bare, jobber Svensberg etter. Paul Jonsen får pucken, nå da kan det bli noe for Storhamar. Tvers over, og så er det mål! Tom Erik Olsen setter pucken i mål! Pasning fra Paul Jonsen! Og det verden, den kom nesten som lyn fra klar himmel! Og helt, Trondheim fulgte ikke helt med. Og så var Tom Erik Olsen der og setter pucken i tomt mål. Og så er det Storhamar som tar ledelsen 1-0. Vi ser her Paul Jonsen får til å gå helt alene innenfra rundvante. Litt vanskelig å se på det bildet, men det blir en 2-mot-1 situasjon. Og det er litt av problemet for Trondheim. De bruker mye krefter fremover. Og det glipper litt i det defensive. Og det er skjebnesvangert når Paul Jonsen og Tom Erik Olsen får muligheten som de fikk her ved 1-0-mål til Storhamar. Storhamar leder 1-0 over Trondheim. Vi har spilt i 9 minutter og 15 sekunder av første periode når mål. Det nest beste, så se på Paul Jonsen. Går det gjennom nå, Paul Jonsen? Og der er det scoring til Storhamar! Paul Jonsen gjør jobben! Paul Jonsen gjør jobben! Det er en avventende utvisning, men han hoveddommer bare avventer. Og så gjør Paul Jonsen jobben, og så kommer Tom Erik, er det nok en gang, som kommer bak og setter pucken i mål. Det var det Ålund. Her ser vi Paul Jonsens arbeid. Der Sørli først, så kommer Tom Erik Olsen bak der og setter pucken i mål. Og så er det 2-0 til Storhamar over Trondheim. Her er pucken fri. Her Tom Erik Olsen. Og 2-0 til gjestene. Ja, Tom Erik Olsen er på gang og skåret sitt andre mål nå, igjen assistert av spiller sin kamp over 405 i dag, hvis statistikken vi har fått er riktig. Det gjør Åstrøm for Storhamar, og så står det 3-0! Har du sett? Åstrøm gjør det! Johan Åstrøm igjennom, og setter pucken opp i nettaket, og 3-0 til Storhamar! En bra prestasjon av Åstrøm, rykker her og får en ekstra meter, kald og rolig.
opp I nettaket, og det en flott scoring og fin passning fra Dahlstrøm, og nå blir det mer ishockey som passer Storhamar. Han ligger bakpå og slår kontra med raske, kvikke løpere. Så ber Hasse Hansson, trener til Trondheim, ber om timeout. Vil samle troppene. Se på Johan Åstrøm. Setter pucken opp I nettaket. Og 3-0 til Storhamar. Kommer jo også spiller sin 15. Kamp for Storhamar. Det er til tider litt småampert ut på isen. Og han markerer da AC her. Og Storhamar I mål! For Storhamar igjen! Johan Åstrøm setter 4-0 I overtall for Storhamar. Det var vel det. 18-24 ut I annen periode. 4-0. Ja, Johan Åstrøm også har vært veldig bra. Hadde litt treg start I Storhamar, men har kommet mer og mer og gjør en ny fin scoring her. Og på vei mot den formen han viste når han var I Manglerudstad, hvor han var klart den viktigste forvarten det året. Det var I sesongen 2000-2001. Og da skåret han 26 mål. Han hadde 13 målgivende pasninger da han spilte I Manglerudstad. 39 poeng skulle det bli på Johan Åstrøm. Kommer fra Luleå og var I veldig bra form. Tør denne gangen på Jonsen. Forsøker å finne Tom Erik, klarer det. Og så setter Tom Erik Olsen 5-0 for Storhamar. Nok en gang denne konstellasjonen mellom disse to. Pass fra Paul Jonsen, scoring Tom Erik Olsen. Det aftenens knoll og tott. Ja, vi ser hvor fin kontroll og balanse Paul Jonsen har. Og det jo bare for Tom Erik Olsen å dytte pucken I mål. Men Tom Erik på rett plass og skårer 3 mål her I dag. Og jeg tror han kommer til å gjøre en bra 2003-sesong. Jeg kan tyde på det. Pass 18, scoring nummer 9. For tredje gang I kveld det Paul Jonsen som spiller fram Tom Erik Olsen. Tom Erik, sønn til Per Skjervin Olsen, som spilte på Vålerenga og herja på hockeylandslag og fotballandslag og hva det var I 60-tallet. Han må prøve å skape noe, men det en veldig behagelig situasjon for Storhamar. Storhamar vinner nå, så går de opp I 53 poeng hvis de tar med seg en 3 poenger da. Vinner etter 3 perioder. Her skårer Trondheim! Se her ja, står vi og snakker om det. Det drop shot til Inge Stokkvik, og så står det 1-5. Og det Inge Stokkvik som sist på pucken. Det bra gjort av Domkov, gjør en fartsøkning, og så en perfekt passning til Stokkvik. Spilt I 5.36 av periode nummer 3. Det på Domkov her. Her passet, og så skyter Inge Stokkvik I mål. Og så det redusering til 1-5. Men det fortsatt langt opp for Trondheim. Ja, det mulig, men det vanskelig, det helt sikkert. Ja da, det vanskelig, men alt kan skje I idrett. Kanskje vi skal være litt forsiktig med å utrope Storhamar til vinnere. Selv om jeg har en følelse av at der Kirkeby. Og der Øyvind Søli. Og så skal vi slåss litt. Det Svensberge. Og Inge Stokkvik. Der roer seg ned. Inge Stokkvik mistet hjelmen. Han går og setter seg. Og da utvisning, sier Jonsen. En til hver, 2 minutter. Begge to for røffing. Svensberge og Inge Stokkvik. Ja, Svensberge inne foran mål og jobber hele tiden. Gjør en bra jobb for Storhamar. Og vært bra som makker også til Paul Jonsen og Tom Erik Olsen. Spilte 8,5 minutter nå av periode nummer 3. Puck, og som har et godt minne fra kampen I kveld. Mellom Trondheim og Storhamar seg her. Smeller det skikkelig I taklingene. Her kunne vel kanskje Tom Erik Olsen fått seg med 2 minutter. Ja, det var nok nære, men jeg synes det har vært bra nivå. Tok et par utvisninger for interferens I starten, og matchen har vært, ikke vært preget av stygt spill. Ja,
Nordgren på plass og redder skuddet fra Kontila. Ja, Kontila. 5-1 til de blå og gule fra Hamar. Og til sorte fra Trondheim. Kirkeby. Pål Jonsen bare lemper pucken ut. Så kampen slutt. Den ender 5-1 til gjestene Storhamar over Trondheim. Det kom to mål i den tredje perioden. Tom Erik Olsen økte til 5-0. Da var det spilt 3 minutter og 25 sekunder. Og det hele virket avgjort. Det var Pål Jonsen som slo pasningen også det, på det målet. Så tre mål i dag har kommet. Pasning Jonsen, scoring Olsen. Så var det Inge Stokvik som reduserte for Trondheim da. En gang til 1-5. Ingen flere mål. Og det ble også sluttresultatet i denne kampen. Totalt så ble det ett mål til Trondheim og hele 5 til Storhamar. Skudd på mål, den statistikken vant Trondheim med 23-19 totalt. I utvisningstid så ble det 16 minutter til hvert av lagene. I siste periode så fikk Trondheim 1-2 minutter. Storhamar 2-2 minutter. Ja, vi skal snart få med oss den komplette tabellen etter at også kveldens tabell ferdig. Har vi først resultatet da fra gårsdagens kampring til dagens. Lørenskog, Fisk Asker, 2-8 mangler du sa i Sparta, 2-5, Stjern Vålerenga, 2-9, og i dag Trondheim Storhamar 1-5, og det gir denne tabellen. Vålerenga fortsatt på topp, Storhamar nå på andre plass med 53 poeng, her poenget foran Fisk Asken har, som vi har vært inne på, en kamp mer spill. Trondheim fortsatt på fjerde plass med 42 poeng, men Sparta Sarpsborg på femte har 41, og Stjernen på sjette har 40. Så er det et sprang ned til Magnus Star på sjuende som har 32 poeng. Lillehammer på åttende med 30 poeng, og Lørenskog på bunn med 7 poeng. Vi er tilbake med mer ishockey om en uke, da er det Storhamar mot Vålerenga. Inntil da, ha en fortsatt riktig trivelig mandagsspill.